Blackout. Blooper. Behind the scene. Outtake. Thank you. Come again. Snack. Hallo, alle sammen. Og velkommen til munnstunden av Marie Ullenseth. Sektøkker. I dag skal vi minnes om de gode og vonde tidene vi hadde med Marie. Den dagen hun ble født, var hun en skrikende liten baby. Hun kom ut av morens fitte, full av blod og slim. Hun skrek og hun skrek, aldri nok. Men vi savner de skrikene. For Marie var en givende og meget høylytt sjel. Dette må vi minnes når vi sier farvel til vår alles kjære skrikejævel satanunge Marie. Farvel og gå ut i intet. Hei, jeg heter Magnus Vågen. Nei faen, jeg kan ikke si hva jeg heter. Jeg heter Rulf Rumpedask. Hei. Nei, vent litt. Som jeg sa, så skyter jeg alle skrivomner i veien. Så det jeg kommer til å... Nå. Så det jeg kommer... Nei, vent litt, jeg må bare stå opp på det. Så som jeg da sa, så kommer jeg til å skyte alle som kommer i veien for meg. Altså... Sånne som han jævlen der! Hvem sendte han inn? Hva faen, det var jo kameramannen jo. Ok. Ja, men da så. Da tenker jeg at han ikke trenger pengene mer. Så jeg skal nok finne ut hvor han bor og ransake huset. Det skal jeg. Jeg tar den, ikke sant? Helse! Ok, det var faktisk jævlig kaldt også. Ok. Jeg kunne mener en gang bare har sånn behind the scenes. Ja. Det er den som piper, altså. Hæ? Det er den som piper, jeg har på mest piper. Nå er du klar. Bare si gå. Ok. Gå. Ja. Vent da, vent da, jeg kommer frem sånn, sånn. Når jeg kommer frem, så kommer jeg sånn. Bare gå hei. Bare sånn, og så går. Og så begynner du bare å gå frem. Gå. Bare gå. Bare gå. Gå. Ja, ja, ja. Er det klar? Ja. Bare vent litt. Bare gå. Ok. Har du noe å si? Det er en butikk og snakker om store pupper.